tempelskaren som offret for sin synd, ble en stakkars kvinne hjelpeløst brakt inn. Skriftlærde samlet seg, spent undret de, hva nasareerens dom ville bli. Anklagen bar de fram, refset synden grov, talte om straffedom, viste til sin lov. Jesus seg bøyde ned uten et ord, og mens hans fingre skrev var spenningen stor. Men enda ropte de, hva sier du? Skal ikke lovens ord kommes i hu? Da sa han refsende, den som er ren, syndfri og ulastelig, kast den første sten. Skaren så skamfull sto, vendte seg om, gikk fra hans nærhet dit hvorfra de kom. Mesteren sendt av Gud, synderes venn, hun som forkastet ble, en som sto igjen. Da hørtes Jesu røst, gikk de sin vei. Har ingen dømt deg? Nei, mester, nei. Heller ikke jeg fordømmer deg, sjel, syk og sår. Gå i fred, benådet vær, gå og synd ei mer. Nå må dere være med hvis dere kan din herre koret. Heller ikke jeg fordømmer deg, dyrebare ord. Fra hans rene lepper, hvilken nåde stor. Herlig ord av Jesus, syng dem igjen jeg ber. Heller ikke jeg fordømmer deg, gå og synd ei mer. Heller ikke jeg fordømmer deg, dyrebare ord. Fra hans rene lepper, hvilken nåde stor. Herlig ord av Jesus, syng dem igjen jeg ber. Heller ikke jeg fordømmer deg, gå og synd deg mer. Ned og så kjem jeg opp. Og når det som Elsa nevnte her, den turen med sko nordover, så var det slik at han som skulle legge opp ruter for oss, han ringte fortvilet, og så sa han, jeg er fortvilet, jeg er blitt syk, jeg kan ikke dette, kan du ta på deg og legge opp ruter selv? Og jeg sa til Elsa at han spurte 14 dager før, så hadde han forklart nei. Men nå ble det ja før jeg ante det. Og så skulle vi til plasser hvor det sjelden og aldri er møte. Vi skulle til en plass hvor at vi var en gang, og der kom der ikke menneske, antallet der var et menneske som var innom, og hun var biske. Og så gikk hun når møtet skulle begynne.
Det la seg alt til rette, og så kom dette. Så ser jeg tilbake. Hadde han som skulle lagt ruter, så hadde ikke vi vært, hadde vi liksom vært utenfor. Nå ble det en personlig kontakt, og en personlig kontakt i avlysningen. Og så kommer reaksjonen. Takk. Vi husker på dere i bønn. I går så ringde jeg til en god venn borte i Sverige, i Luleå. Og så fortalte jeg det, vi kan ikke treffes i Tromsø som jeg hadde tenkt. Fortalte situasjonen, og så sier jeg, jeg forundrer meg over hvor rolig jeg er. Det meste så jeg blir plagt av roligheten. Så sier han Svante, ja, men du må huske på at det er mange som ber. Det har fylt meg etterpå. Gud hører bønner i dag som før. Og så er vi samlet det kristen-muslim-misjonen. Vi har hatt store, store problemer i Senegal. Det har vært slik at det har vært spørsmål. Hvordan skal det gå med arbeidet i Senegal? Så reiste landstyreformann Gaute Veland, Uherdis Heimdal og en Jakob Vea ut. Han Gaute, han er ikke den som snakker så voldsomt møte. Men han kom til Amsterdam på turen hjem fra Senegal. Og da treffet jeg på en sambygding, sa han. Og jeg tror jeg snakket i ett ifra Amsterdam til Sola, sa han. Og han var i fyr og flamme, han hadde sett et arbeid. Han hadde sett hvor Gud hadde ordnet opp. Hvor at det var, ja, det var to møter han lette, han ga ut etter dette. Og at han måtte mest stanses, det er ubegripeligt. For det preste på, for han hadde fått sett noe av Guds store verk oppi dette. Det med, der ble rettsak, der ble elendighet, og så kommer Gud og ordner i dette. Og når du ser i Guds rike, så er det noe som har fylt Guds rike opp gjennom alle tider. Dere ungdommer, les kirkehistoria, eller vekkelseshistoria, så ser dere hvor Gud Herren, når solen er allerings nede, da ber det mot morgengry. Det så jammen sant til spøke ut her i landet vårt. Når han gikk ned i tunet i Østfold, bak en plog og en hest framføre, og så der talte Gud Herren. Og så ble det en brann i Hans Nilsen Hauge. Vi skulle vore og hatt møte en plass hvor Hans Nilsen Hauge kom nordover. Der plantet de selja, den verna de om den dag i dag. Du kan følge sporet etter, men det var ikke, det var mørkt. Mørket lå over landet. Vi skal lese Guds ord. Men det er noe som har fulgt meg gjennom en tid nå. Hvor Jesus teker seg av den ene. Og Herre Jesus, takk for slik er du.
du ikke bare var slik, men du er slik. Du som har for meg et faderhjerte. Du som søkte meg i nåde. Du som søkte hver enkelt. Og så går du omkring her på Unnheim og så leder du. Og så er det noen du har mest fått tak i. Herre Jesus, takk for du leder inntil du finner. Og takk for du er slik at når du har funnet, så setter du ikke på oss, men du legger oss på dine skuldre. Og så bærer du oss inn i flokken av dine, og så bærer du oss hjem. Herre, nå vet du om hver en her. Og så vet du om hun med smerte, hun Trine. Amen. Det som jeg ikke har kunnet komme forbi nå, det skal vi lese fra Johannes evangeliet. Og vi skal lese fra det første kapitlet. Vi skal lese det sjette og det sjuende verset. Vi skal lese det 19. og det 23. Og så går vi til vers 29. Men først ifra vers 6, Johannes 1. Et menneske sto fram, utsendt av Gud. Navnet hans var Johannes. Han kom for å vitne. Han skulle vitne om lyset, så alle kunne komme til tro ved han. Han selv var ikke lyset, men han skulle vitne om lyset. Så står det slik i det 19. verset. Der han vitner om nåde ved nåde. Så står det slik. Dette var vitneutsagnet til Johannes. Da jødene sendte prester og levitter fra Jerusalem for å spørre han, hvem er du? Og så står det slik i vers 23. Han sa, jeg er ei røyst som roper. Og i noen oversettelser står det slik, jeg er røyst av en som roper. I øyemarka, gir Herrens veg bein. Og så skal vi lese fra vers 29. Dagen etter, ser han Jesus komme gående mot seg og sier, «Sjå, Guds lam som ber bort synda i vera. Om han jeg sa, etter meg kommer det en mann som er kommet før meg, for han var til før meg. Jeg visste ikke hvem han var, men for at han skulle bli åpenbar for Israel, er jeg kommet og døype med vatten. Og Johannes vitner sa, jeg så anden dala ned fra himmelen som en due, og anden var værende over han. Jeg visste heller ikke hvem han var, men han som sendte meg for å døype med vatten, han sa til meg, den du ser anden dala nedover og bli værende over, han er den som døyper med den hellige ånd. Og jeg har sittet, og jeg har vitnet. Han er Guds sønn.
Dagen etter sto igjen Johannes der med to av læresveinene sine. Da Jesus kom gående, så Johannes på han og sa, «Sjå, Guds lam!» De to læresvennene hørte hva han sa, fulgte etter Jesus. Jesus snudde seg da han så de fulgte etter, sa han. Hva leter de etter? De spurte, «Rabbi, det tyde lærer, hvor bor du?» «Kom og se», svarer Jesus. Så gikk de med han og så hvor han bodde, og det var værende se han den dagen. Det var omkring den tiende timen. Johannes, han var ikke noe som hadde valgt, men han var blitt valgt. Han var utsendt. Det var en som sendte han ut. Herren sendte han. Og han sendte han med et oppdrag. Han skulle vitne. Jeg har vært vittne. Jeg ble innkalt i retten. Jeg skulle vittne om noe som jeg hadde sett og hørt og erfart. Det var en alvorlig sak. Det var ikke snakk om hva jeg mente, ikke hva jeg følte, men jeg skulle vittne om det jeg hadde sett og hørt. Jeg kan fortelle om hvordan det er å gå gjennom Torghattenhålet, denne fjellet utfører Brønnøysund, så er det hål rett gjennom, og de påstår dere får ikke fly gjennom der. Jeg har gått gjennom der. Jeg har reist ved Vestfjorden i orkan. Jeg har prøvd det. Jeg vet hva det kjennes. Jeg har prøvd å være sjøsjuke. Jeg kan vitne om det. Det er en erfaring jeg har gjort. Johannes, han står frem og så vitner han. Ikke om en teori, ikke om noe han har lært, men noe han har erfart. Vi har sittet og vi vitner. Det er noe han kjenner til. Jeg husker enda jeg var i et bryllup, og så sto den ene ungkarn og gamle frøkene etter den andre opp og vittne om hvor herlig ekteskapet var. Så reiser Rein seg og så sier han, det er et mirakel å høre på de ugifte vittne om herligheten i ekteskapet. Jeg er gift, jeg vet hva det er, sa han. Det var tyngd i det, for han visste hva det var. Jeg har sittet og jeg vittne, sier Johannes. Det var noe merkelig med denne Johannesen. Når at han er i mor og sitt liv, og det var jo et under som skjedde når at Elisabeth skulle få Johannes. Det var imot naturen egentlig. Så kommer Maria, Jesu mor, og besøker Elisabeth. Da skjer det noe med Johannes. Han er ikke født, men da hopper han i mors liv. Når han hørte om Jesus som frelser. Det var et forhold imellom de to. Og så står han frem og så vitner han. Jeg er røst av en som roper. Du spurte om jeg skulle ha mikrofon. Det trenger ikke jeg. Jeg trenger lyddemper. I dag har jeg glemt høyreapparater. Men en høgtaler, der er en. Han snakker ikke av seg selv.
Jeg er røyst av en som roper. Står det i noen oversettelser. Han er ikke den, men det er en som roper. Han var utsendt av Gud. Navnet hans var Johannes. Han kom for å vitne. Han skulle vitne om det han så. Og så ser han Jesus komme gående mot seg. Det er noe merkelig når dette, du opplever det Jesus møter deg. Og de møter deg på den mest utenkelige plassen. Johannes, han står der og vitner. Hva sier han? Han ser en som kommer. Og så sier han, se. Ikke se øynene mine. Han peker på noe utenfor seg. Han peker på det han ser, ikke de øynene som ser. Han peker ikke, vi har, kan vitne om truer. Men det er ikke truer, men det er det som truer griper. Så står der en, han er i tempelet. Han er gammel. Simon heter han. Nå kan du la din far tjener fare her for i fred, for mine øyre sitt i frelse. Hva så Simon? Han hadde ikke noe speil. Han så ikke seg selv, men han så mine øyre sitt i frelse. Han så noe utenfor seg. Han så en. Og så står Johannes der og peker. Han så Jesus komme han mot seg. Da var det andre folk der med Jordan. Men for Johannes så ble det personlig. Han så Jesus komme gående mot seg. Der er noe som har fulgt meg i et tid. Elsa nevnte det fra Johannes 8, denne kvinnen. Som ble grepen i hor. Det var en kvinne der Jesus tok seg av den ene. Jesus tok seg av den ene. Her er det han så Jesus kom gående mot seg. Og så sa han, se. Se han som kommer og vil treffe meg. Se. Der kommer en. Jeg har lest en bok nettopp. En bok, Navn av å leve. Der er det Jesus om fariserene. Der er en som kommer til Jesus etter klokka 6 på kvelden. Han er en av rådsherrene til jødene. Han kommer så smiskende og fine. Vi vet du er en lærer som er kommet fra Gud, for ingen kan gjøre disse tegnene som du gjør, uten Gud er med han. Jesus, du som kaller oss for kalka graver, du som kaller oss for ormyngel, nå kommer jeg til deg, og så gir jeg deg anerkjennelse. Så jeg mest som kan fornemme, kanskje jeg får litt anerkjennelse av deg. Men Jesus, han sier til deg, Nikodemus, når du frelst får du komme til meg? Nei. Han sier, ingen kan se Guds rike uten å bli født på ny. Men der tar Jesus seg av den ene fariseeren. Der taler Jesus med den ene. Der er Johannes 3. Der er det et vers 16 som alle meste kan, for så har Gud elsket verden. At han ga sonen sin, det talte Jesus til en. Jesus måtte fare gjennom Samaria. Der sitter han med brunnen og kommer en kvinne. Og så taler han med denne kvinnen om det levende vattnet.
Jesus, han tek seg av den ene. Det var Simon. Han var alene. Ja, Anafanuels datter var der òg. Men de får se en frelser. Du kunne nevne, ja, det er 5000 som samler. Og de vil, da er det læresveinene, de vil sende folk vekk deg. Men Jesus sier, det skal gi deg mat. Han mettet ikke en flokk, men han mettet en flokk av 5000 foruten kvinner og barn. Men det var enkeltpersoner. Vi er noe stykke her, men vi er enkeltpersoner. Så står Johannes der, og så ser han. Se der, Guds lam som bærer bort verdens synd. Der er en som bærer det bort. Der ligger sangboka. Hun ligger der. Er hun der nå? Hun er tatt det bort. Det var en som ikke visste av synd, som ble gjort til synd. Han ble gjort til alle misunnelser. Han ble gjort til all den krenkelse, til alle de vonde lyster, til alt dette. Se der, Guds lam. Når Abraham har fått Isak i stikk, i strid med all natur, så går han og skal offre, så sier han, her er ilden og veden, men hvor er lammet? Gud selv skal utse seg lammet, svarer Herren. Så ser de, det er et lam. Se, det er Guds lam. Les meg. Dagen etter ser han Jesus komme gående mot seg og sier, se Guds lam som bærer bort verdens synd. Han bar syndene våre på sitt legeme, oppå treet. Han gjorde. Se Guds lam. Hva er det som skjer i Egypten når de lever der i trelldom? Og det er noe som en trell. Det er ikke spørsmål hva vil du, men dette skal du. Dette, ikke dette bør du, men dette skal du. Det er ikke for ingenting at det der står det i Guds ord. Våkne opp at du ruser djevelen snare, han som de er fanget under, så de må gjøre hans vilje. 1 Timoteus 2:26. Så de må gjøre hans vilje. Så går de der og treller. Da er det Gud Herren, han ordner med. Det skal finne et lydløst lam. Og det skal det slakte, skal det stryke blod på dørstolpene. På døvsta dørtreet. Og så taler Herren, og så sier han, og når jeg ser blodet, vil jeg gå forbi dere. Ikke et eneste drepende slag skal råke deg når jeg slår Egyptalandet. Se, Guds lam som bærer bort synda i verden. Så skjer det noe. Alltid hvor Guds ord lyder, der skjer det noe. Og her skjedde noe når Johannes vitnet om det han har sett.
ser noen, de blir ikke knyttet til Johannes, men de blir knyttet til lammet. Så går de til Jesus, og så spør de, hvor bor du? De fikk ikke noe utredning, men kom og se. For det kan ei forklares, det kan blott erfares, hvor salig det er hos Jesus. De fikk se, og det ble varende. Og her har du igjen dette han teker seg av, den ene. Her står det nevnt navn i røven. Jeg har møtt uendelig med folk opp gjennom livet. Og så er jeg så voldsomt flink at jeg ikke minnes hvem de var. Og kjenner igjen. Men her er det en person, og en person, og så møter disse folkene som møter Jesus. Og det er en ting, jeg har enda ikke møtt en eneste en, så har hun sagt, han skuffer meg. Det er ikke en. Jo, jeg vet forresten to. Som hadde overgitt seg til Gud. Og så sa han en, jeg husker han Kristoffer. Han vittnet, jeg hadde overgitt meg til Gud. Og så var kommet så langt at jeg var begynt å angre hva jeg hadde gitt på. Gitt meg Gud på. Og så lå jeg der. Og så lå husene, og så pekte han på kornet, og så lå hun suttra grein. Men det var før jeg fikk se hva Jesus hadde gjort, sa han. Etter det har jeg ikke angret. Aldri har jeg angret. Den som smakt og kjent at Herren er god, tenk han bare syndene mine bort. Og så sa ei oppe i nord, når hun talte om dette til meg, om hvor djevel var der. Når hun ikke fikk sove, hun var 96 år, og da ble det problemer med søvn, sa hun. Men Satan, han har ikke problemer med søvn, han sovner ikke han. Og så kommer han, og du for et minne han har den karen. Og ingen kan si han er lader. Og så kommer han og så sier han, du nytter, minnes du? Og så dreg han frem av gamle og nye synder, for et minne han har. Da sier du, Satan, du skal bare passe deg, du. For de syndene Jesus har tatt på seg og kastet bak ryggen sin i forglemmelsens hav, de skal det bli pysket å finne igjen. Se der Guds lam, som ber bort verdens synd, dine synder. Denne sangen har dere helt sikkert hørt om Marit og Irene har sønt. Alt er jo tilgitt og glemt, mitt barn. Den kan dere. Må dere være med på den. Alt er jo tilgitt og glemt, mitt barn. Alt er jo tilgitt og glemt. Dine synder som plaget deg så, de ble tilgitt på Golgata. Du som til Herren har sagt, fri meg fra synden sin makt. Det du i lyset bar frem, aldri du mer ser igjen.
Alt er jo tilgitt og glemt, mitt barn. Alt er jo tilgitt og glemt. Dine synder som plaget deg så, de ble tilgitt på Golgata. En som fortvilet du er, minner som gir deg besvær. Allting er mørkt og så kaldt, men det er en som har sagt: alt er jo tilgitt og glemt, mitt barn. Alt er jo tilgitt og glemt. Dine synder som plaget deg så, de ble tilgitt på Golgata. Å, om du kunne forstå, Jesus han elsker deg nå. Synden du gjorde er glemt. Du er en mere fordømt. Alt er jo tilgitt og glemt, mitt barn. Alt er jo tilgitt og glemt.